Slik renser du skiene dine for festevoks. Dette trenger du. Gammel festevoks skrapes av skiene med en T87-skrape. Fjern gjenværende feste som måtte sitte igjen i skiene med Base Cleaner skirens. Bruk denne sammen med fiberlene rensepapir. Vask skiene, men husk å holde deg innenfor festesonen. Tørk av siste rest med en ren fiberleneklut. Nå er skiene dine klare til å smøres etter dagens føre. Nytt nyrensa ski og se gjerne videoen for hvordan du skal legge festevoks.